Velkommen til tredje forelesning, kanskje, i Det på media, IB 101. I dag skal vi egentlig bare sitte og tukle med Drupal. Jeg skal prøve å gi dere litt sånn tips og sånn, så dere kommer bedre i gang enn det dere ville gjort hvis dere satt helt alene og gjorde det. Det ligger litt instruksjon og sånn på nett, men mesteparten av det ligger for Drupal 7. Heldigvis så kan det brukes. Mye av det. Det er ikke sånn at grensesnittet har endret seg helt. Men det her er på en måte for å gi dere en god start. Noen av dere har sittet og tuklet masse allerede, og kan sikkert korrigere meg hvis jeg sier noe feil og ja, sånne ting. Yes. Så da har jeg vært nettopp oppdatert forelesning 3. Og jeg lurer på om vi skal dra gjennom den, og så kan jeg hoppe tilbake til forelesning 2 på et par ting som jeg hoppet over der. Så la oss gjøre det. Den er ikke kjempespennende forelesningen i seg selv, men den er relativt nyttig, om jeg må si det selv. Og det må jeg jo. Og så en liten ting som jeg burde sagt aller først. I fronter, vet dere, så leverer dere inn ting, og så setter jeg godkjent, ikke godkjent. Og så skriver jeg en kommentar. Den kommentaren er det greit å sjekke. De fleste av dere har fått en veldig kjedelig kommentar den gangen her. Fint, punktum. Flott, punktum. Litt avhengig av hvor sur eller blid jeg var akkurat da jeg rettet inn. Fint eller flott. Og så er det noen få som har fått noen litt mer utfyllende kommentarer, og de som har ikke fått godkjent, de bør da i hvert fall lese kommentaren sin og få det godkjent snarest, for de har ikke fått databasen sin. Det gjelder bare to stykk. Men generelt så skriver vi kommentarer. Så etter hvert så vil jeg få en hjelpelærer som retter. Han skriver også kommentarer, for jeg har lært han opp. Og noen av dere kjenner han. Det kommer til å bli Lars som retter litt etter hvert. Så les de kommentarene. Det er ikke mye, men det er alltid noen tips der som er verdt å få med seg. Ok. Så i dag skal vi gjennom det her. Vi skal gjennom det her innholdskonseptet. Vi skal lære oss hva en Drupal-sti er. Kjempenyttig. For de som holder på med SAP og sånne ting, så er det det samme som kortkoder. Altså hvordan angi en side i det store Drupal-nettstedet ditt, uten å fortelle klikk, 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 men bare angi Drupal-stien. Så det skal vi finne ut. Og så må vi innom taksonomi eller kategorisering. Ja, det er en innebygd del av Drupal, og det kan være nyttig. Så vi skal prøve oss på det, og så skal vi fortelle hvordan vi installerer moduler. Og der har vi kommet bort til den første buggen i Drupal 8, som jeg har fikset, men jeg har ikke fikset den for alle dere enda. Jeg har fikset den på min testbruker. Men det skal vi i hvert fall lære. Og så skal jeg fikse alle installasjonene dere samtidig, sånn så det virker. Ja. Da må vi ha opp et nettsted i tillegg. Så sånn ser det ut. Og noen av dere, før dere fikk fiksa Rewrite Base, så havna dere jo her. Jeg vet ikke, dere klikket på å legge til innhold, så plutselig så var dere på det her demo-nettstedet. Så bare de som har sett den her, sier de ikke funnet et demo-nettsted når de har klikket legge til innhold og sånn, da betyr det at dere ikke har fiksa Rewrite Base i htaccess. Så det her er nettstedet vi skal holde på med nå. Det er det som ligger på rota av domene, så jeg er så heldig at jeg slipper å skrive til det, sånn som dere alle andre må. Så da skal vi hoppe tilbake hit. Ja. Så innhold i Drupal, det er selvfølgelig det tekstlige innholdet vi skaper. Og så er det kommentarer, og så er det brukerne, og så er det filer, og så er det vokabular, eller termene våre. Og så kan vi definere våre egen type innhold, hvis vi vil. Men den hovedtypen av innhold som vi jobber med, er det som heter node. Eller egentlig bare content da bare. Men det er når dere ser node i Drupal-stien. Så vi kommer nok til å si en del node, og noen ganger sier vi bare innhold. Og da mener vi egentlig det, men det er også annen type innhold som er kommentarer og så videre. En sånn her node kan inneholde hva som helst. De standardtypene inneholder
hva er det? Titel, og så er det et hovedfelt, en body hvor du kan skrive noe, så er det sammendrag, og så er det kanskje et felt for kommentarer, og så står det en forfatter. Men du kan legge til hva du vil. Så hvis du har lyst til å ha et felt som forteller hvor du har rating på om artiklene er gode eller dårlige, sånn at folk har stemmen opp og ned, så kan du legge til et sånt felt. Hvis ikke du kan gjøre det selv, så kan du installere en modul som legger til det feltet for deg, sånn at folk kan stemme artikler opp og ned. Popularitetskonkurranse. Eller som jeg har snakket om før, du kan lage en ny innholdstype som heter fotballspiller, hvor det er høyden hans, vekta hans, det må man selvfølgelig vite, mange landskamper, posisjon på bana, hvilken klubb han kommer fra opprinnelig, overgangssum, gudene vet. Alt dette kan vi legge til. Og det er det som gjør Drupal så kult, at det er så lett. Du kan gjøre det i WordPress også, jeg skal ikke prate WordPress ned. Hvis du, den beste måten å gjøre det på er å definere sine egne innholdstyper, og ikke tukle med artikkel og base, eller grunnleggende side. Men det kan dere gjøre. Dere kan endre de som dere vil, men det beste er å opprette sine egne. Og så litt teknisk. Teknisk sett så er alt sammen entiteter. Eller entity. Så noen ganger vil du oppdage at det står entitet. Og da må du ikke bli skremt. Det er bare et fint ord som omhandler alt innhold. Når du sier node, så mener du altså det tekstlige innholdet, en side eller en artikkel som du oppretter. Mens entitet, da mener du hva som helst. Så det betyr at det kan være kommentarer, bruke filere, termer og så videre. Så det er bare et finere ord for å si alt innhold. Entitet er lik alle typer innhold. Så ikke bli forvirret. Men det er rett og slett det som gjør at Drupal er veldig, veldig fleksibelt. Og alle de her entitetene, de kan ha felt. Så jeg nevnte nettopp at innholdstypen din kan ha felt. Men det kan brukeren din ha. Så hvis du har masse brukere, så du har et nettsted med masse forskjellige brukere, så kan du legge inn informasjon om de brukerne. For eksempel hjemstedsadresse, telefonnummer, jeg vet ikke, hva som er nyttig å vite, favorittband, who knows. Så alt i Drupal kan utvides med felt. Altså du kan legge til flere typer informasjon, alt sammen er strukturert, og så kan du etterpå velge hvordan du viser det. Og foreløpig så er det her bare kjedelige ord for dere, men vi håper jo da at noen av dere er så ivrige at dere prøver det og ser at wow, det her var jo kult. Vi kan jo gjøre masse med det. Ja. Men vi tenker ikke så mye på at det heter fieldable entities. Dere trenger ikke gå rundt og tenke på det, men det er i hvert fall det det er. Drupal består av en hel haug med fieldable entities. Drupal-stien for å komme til det her, den står her nede. Og sånn er det jeg kommer til å angi hele veien. Admin, skråstrekk, et eller annet, og så skråstrekk, skråstrekk. Det spørs hvor langt du trenger å gå. Så den der kan du kopiere og dytte den inn på nettstedet ditt. Så det betyr altså at du, hvis du går på forsiden din, som sagt, jeg trenger ikke skrive til det brukernavnet og så videre, så jeg har den fine, flotte URL-en der. Jeg jukser jo, har tatt domene for meg selv. Så skriver jeg bare selve stien rett bak der. Så hvis jeg hadde kopiert den, skal vi se. Admin content. Det er en Drupal-sti. Den identifikatoren som forteller hvor i strukturen du skal være. Så for dere så hadde det vært den biten som er etter Drupal-mappa di, til det brukernavn, whatever dere har. Og da ser vi jo at vi kunne selvfølgelig bare ha klikket der. Så jeg kunne jo skrevet en lang beskrivelse, klikk innhold, ikke sant? Klikk innhold, og så klikk ditt, og så klikk datt. Men vi kan prøve å ha det her Drupal-sti-begrepet inne. Dette er bare en liste over innholdet ditt, ikke sant? Så her nede er alt det vanlige innholdet du har lagd, kommentarer og eventuelt filer du har lastet opp. Da ser vi at vi har lastet opp en modul. Bruker vi ikke noe sted. Vi skal begynne å bruke det etterpå. Jeg skal bare prate litt i begynnelsen, så det blir litt tørt. Dere overlever det. Ok, det var den. Innholdstyper. Det er altså de med Drupalen din, hvis du valgte en standardinstallasjon, så kommer det to forhåndsdefinerte innholdstyper, eller content types, som er artikkel og grunnleggende side. De er veldig, veldig like. De to største forskjellene er
artikkel vises på forsida, og det grunnleggende side gjør ikke det, så lager du en grunnleggende side, så forsvinner den på sett og vis, hvis ikke du legger den i en meny. Og det andre er hvorvidt det støtter kommentarer. Så en grunnleggende side, den har kommentarer avslått, men artikkel har en kommentarer påslått. Så er det en forskjell til, det er at en artikkel den har som standard påslått stikkord, sånn som du kan tagge den med termer eller hashtagger, eller hva noe dere velger å kalle det. Og dette er definert bare for å ha minimalt behov dekt. Du kan lage deg, som sagt, veldig mange, og det vi skal lage oss i løpet av kurset. Så noen av dere kan begynne nå med en gang å lage og bruke det. Noen av dere andre har kanskje lyst til å vente litt for at det virker litt skummelt. Hvis dere installerer en modul, så kan det tenkes at den definerer en egen innholdstype. Eller hvis dere aktiverer en modul som allerede er der. Så noen er veldig glad i diskusjonsforum, synes det er veldig gøy og vil ha det på nettsida. Så hvis du aktiverer eller installerer forummodulen, så vil det dukke opp en ny innholdstype under de to andre, som heter forum. Og sånn er ideen at du kan utvide. For forum har litt sånn, de er litt annerledes organisert. Da er det et emne, og så kommer det masse eller diskusjon under det. Ja, vi skal som sagt definere egne. Og alle de her innholdstypene har egne innstillinger. Vi hopper inn i de etterpå. Jeg bare prøver om jeg klarer å kopiere den her uten at presentasjonen går videre før jeg rekker å kopiere. Og det er ikke alltid jeg rakk. Men vi ser om vi fikk det til. Nope. Da klikker jeg bare. Nei, vi skulle ikke dit. Jeg ser du bare to klikk i stedet for å kopiere tekstering. Det er for at presentasjonen min hopper videre før jeg får kopiert teksten. Det går fint når dere ikke ser den i presentasjonsmodus. Så her er innholdstypene, og den der legg til innholdstype-knappen er ikke farlig. Det er bare å prøve den og legge til felter. Men dere må ha en idé. Ikke sant? Dere må vite hva dere har lyst til. Da har dere altså et behov for at dere har lyst til å lagre noen type informasjon. Så for å ta det enda en gang til, holder du på med Treff fotballklubb, så har du lyst til å lagre spillerne. Ja, da er det fint å ha en innholdstype for å lagre spiller. Skal du lagre kampresultater, så er det fint å ha en innholdstype for kampreferat eller resultat. Har du en nettbutikk, eller i hvert fall en presentasjon av produkter, så er det vel lurt å ha en produktinnholdstype da, som har pris og så videre. Så før dere begynner å trykke på den legg til innholdstype, så må dere ha en idé om hva dere skal gjøre. Hvis ikke, så blir det veldig vanskelig. Vi hopper tilbake til den her etterpå. Jeg skal bare ta den her tørre gjennomgangen først. Nå har vi kommet til kategorisering, eller det som heter taksonomi på fint. De som har studert biologi, de har hørt om det her. Ja. Så poenget er bare at rett og slett alt innholdet ditt kan tagges. Sånn som på Instagram eller andre tjenester hvor man liker å ha hashtagene. Og du kan sette opp den taggingen til å være fri, sånn at folk kan bare skrive helt fritt. Eller du kan si at de må velge blant forhåndsdefinerte emneord eller tagger da. Og hva som er best er litt avhengig av hvor mye struktur du vil ha, hvor streng du skal være. Og dere vet jo det at når du sitter der på Instagram, så kan det av og til være lurt å bruke en tagg som andre folk bruker, og sånn så de finner deg. Hvis du finner opp din helt egen, så er det ikke så effektivt. Det som er ideen med det her er at etterpå så navigerer vi etter de her emneorda. Så vi kan få opp alt det innholdet som er tagget. Og det her kan være veldig, veldig effektivt. Hvis vi ser på, jeg skal ikke ta opp Dagbladet nå, men hvis dere ser på Dagbladet så gjør de det. Så nederst så kan du klikke inn deres emnesky, eller tag cloud, og så kan du klikke inn på alle utenrikssaker som handler om Palestina. Og det er jo kjempepraktisk, for hvordan skulle du ellers funnet de? Det er jo ved å lete gjennom alle forsidene på de forskjellige dagene. Da. Dere skjønner at dette er utrolig praktisk. Admin Structure Taxonomy. Jeg skal ikke gå dit en gang akkurat nå. Vi hopper over det til etterpå. Skriveprogram. Det er en av de stedene hvor Drupal 8 er blitt en million ganger bedre enn Drupal 7. For nå er det integrert. Dette var alltid så gøy med Drupal 7. Jeg ga studentene, eller hvem det var, Drupal 7, og så skriv fine saker, og så fikk de en teksteditor hvor du måtte kunne HTML.
Og det det ikke mange som kan i utgangspunktet. Men så kunne du installere et skriveprogram. Men det var bare en sånn her utrolig tungvindsprosess med tre steg. Og så 50% av studentene fikk det ikke til, og så måtte jeg hjelpe til. Og sånn var det jo egentlig resten av verden, og sleit jo med det her. Drupal 8 kommer med kanskje den beste editoren integrert, CK Editor. Kjempebra. Det finns mange andre der ute, men har du Drupal 8 så er det ikke noe vits å bytte ut til noe annet. Kommer du på et Drupal 7-nettsted som noen andre har lagt til, og kanskje de har Tiny, MCI eller noe sånt annet installert, så kanskje du allikevel har lyst til å bruke CK Editor. Den er i hvert fall veldig, veldig bra. Og den som dere ser sånn som utgangspunkt, den har ikke så veldig mange valgmuligheter øverst. Litt mindre enn du er vant til i Word. Men det finns utvidelser. For eksempel så finns det en handy utvidelse som lar deg lett å redigere tabeller, og så videre. Så ikke bli fortvilet om en knapp mangler i den editoren. Vi kan slå på flere og legge til flere. Ja, en liten kommentar om Drupal 7. Du kan google etter en hel haug. Jeg mener seriøst, altså en hel haug. Altså CK-editor og TinyMCI er de største, men uansett, masse å velge mellom. De her editorene der, de lar deg skrive HTML uten at du kan det. Ikke sant? Så du kan lage lister og avsnitt, og du kan lage feitskrift og alt det her som du gjør i Word. Men det er en ting til som du gjør i Word, det er å sette inn bilder. Og det støtter ikke de her teksteditorene direkte vanligvis. Da trenger du en ekstra modul. Og grunnen til det er at når du setter inn et bilde i Word, så havner det jo inn i den filen. Når du setter inn et bilde på nettsiden din, hva skjer da? Jo, først må bildet lastes opp på serveren din, og så må en riktig lenke brukes. Og for at det skal skje automatisk og enkelt for dere, så må det være en automatikk der. Og det er det altså en del moduler som gjør. I fjor så brukte vi den her IMCE. Jeg må innrømme at jeg har ikke testet hvor bra den fungerer for Drupal 8 enda. Så det er mulig at litt senere i kurset så skifter jeg mening og sier at dere må bruke noe annet. Men de som er veldig tøffe, de installerer den der og tester ut og forteller meg om den fungerer bra eller nei. Men det fine er i hvert fall at det er integrert. Så vi skal se litt på det etterpå. Hvordan det ser ut med og uten skriveprogram. Legg merke til at jeg la ikke inn noe Drupal-sti her, for det er ikke noe Drupal-sti for å slå av og på den der utgangspunktet. Det er noe som heter tekstformat, som vi kan prate om, men det tar vi ikke i dag. Roller, det nevnte jeg sist. Bare husk på User 1, den er superadministrator. Og så er det de tre andre rollene som du har. Det er en som ikke er logget inn, kaller det noe gjest, men han kaller som navn så har han ikke, heter han bare ikke innlogget eller noe sånt. Så har vi en autentisert bruker, og så har vi administrator. Og det der betyr at brukerne dine er ikke så veldig differensiert. Så enten så er det administrator som kan gjøre alt mellom himmel og jord, eller så er det da en bruker som har begrenset tilgang, men som er innlogget. Det kan godt tenkes at du trenger noe midt imellom. Og det kan også godt tenkes at det er lurt at du for din egen del oppretter en bruker til, for å finne ut hvordan nettstedet fungerer for de brukerne som ikke er superadministrator. Det som er litt kjedelig med han der superadministratoren, eller user one, det er at han som regel ikke bryr seg om rettigheter. Han har lov til alt. Så bruker du den, så vet du rett og slett ikke om ting fungerer for andre. For alt fungerer for deg. Og det er jo kjempepraktisk. Helt i det øyeblikket du har flere brukere, så sier de til deg, ja, men det fungerer ikke. Og så må du begynne å huske, ja, det er jo fordi at jeg bruker han her superlure fyren. Og da bør du ha en annen bruker du kan teste med. Og så et siste kjempebra råd når det gjelder det her. At når du leverer en innlevering, eller hvis du lager et nettsted for noen, ta også og sjekk hvordan nettstedet ser ut når du ikke er logget inn. Jeg har vært med så veldig mange ganger hvor folk liksom, oi, jeg har laget så masse fint, kom og se, og så, ja, så får jeg lenke, så klikker jeg på lenka, og jeg har jo ikke logget inn. Nei. Det var ingenting å se. Og så svarer jeg litt sånn surt tilbake da, sånn som jeg av og til gjør, dere som kjenner meg. Sånn syrlig tilbake, ja, men her var det jo ingenting. Og så ble vi jo enige med etter hvert da, at det var jo bare fordi at jeg ikke hadde rettigheter til å se det, og den som hadde lagd nettstedet hadde bare sett på det selv som user one. Så trikset er altså to nettlesere. En hvor det er innlogget, en hvor det ikke er innlogget. I alle fall når du skal levere inn en øving i kurset, sjekk at det fungerer når du ikke er innlogget også.
Det er bra med formaninger. De her rollene, de har massevis av rettigheter. Vi skal gå gjennom lista sånn kjapt etterpå, bare for å se litt. Installerer du en ny modul, så kommer det gjerne et nytt sett med rettigheter. Og der er det typisk to rettigheter som kommer. Det ene er rettigheten til å administrere modulen, og det andre er rettigheten til å bruke den. Og det er jo litt dumt da, at ikke i hvert fall den der brukebiten eller se på-biten er slått på. For installerer du en modul, så vil du jo gjerne at folk skal kunne se på den, men sånn er det altså ikke. Som regel så er ting helt avslått. Så installerer du en modul, og så tror du at alle andre ser det, så er det ikke nødvendigvis sånn. Du må passe på da at denne ikke-innlogget brukeren også har tilgang. Jeg bare prøver å gi dere noen tips, ikke sant? Sånn så dere unngår de vanligste feilene. Vi begynner å nærme oss slutten nå. Administrasjonsmenyen i Drupal 7 var veldig, veldig dårlig. I Drupal 8 så er den blitt litt bedre. For det første så fungerer den greit på mobilen. Jeg vet ikke om det er noen som har prøvd det, men dere kan faktisk redigere nettstedet relativt greit på mobilen. Og menyen kollapser fint, og hele nettstedet er responsivt og så videre. Da må jeg fortelle noe artig, at det her er hovednettstedet til høyskolen, altså himmelde.no. Det kostet 1 000 000 kroner. Det er utviklet av Evry på plattformen SharePoint, og det er ikke responsivt, og det kostet 1 000 000 kroner. Det er sånn halvveis responsivt som de la på etter at vi hadde klaget masse. Men poenget mitt er bare at de her kommersielle dyre løsningene er ofte ikke bedre enn åpen kildekodeløsningene hvor folk har lagd det på dugnad. Så det funker i hvert fall ganske bra. Det finnes utvidelser som gjør administrasjonsmenyen enda bedre. Og det finnes spesielt en modul som heter Coffee, som det er noen som har prøvd, som gjør at du kan navigere veldig fort. Og av og til når vi blir litt vant til Drupal, så merker vi at det kan bli litt mange klikk. Så derfor så skal jeg vise dere Coffee, om jeg rekker det i dag, eller om det blir neste gang, det er ikke så farlig. Men det er litt det her med å navigere fort. Og så husker dere kanskje at vi hadde mulighet til å lagre snarveier, som også gjør at vi kan navigere oss. Vi viser det også etterpå. Men det er i hvert fall blitt bedre i Drupal 8 enn det var i 7-eren. Og så kommer det som vi kommer til å slite litt med. Nei, egentlig ikke da, for nå har jeg funnet ut hvordan vi fikser det. Men den første måten er å gjøre det via nettsida di. Og da gjør du det i praktisk. Det som foregår er at det brukes FTP bakenfor. Jeg skal kanskje vise det for dere. Det virker ikke før jeg har fikset alle nettstedene deres. Så bare vær obs på det, at hvis dere bruker nettsida og gjør det nå etter forelesning, så virker det ikke. Men jeg kan kanskje vise feilen nå etterpå. Den andre måten er å gjøre det ved hjelp av FileZilla. At dere laster modulene inn i mappa som heter Modules. Og husk på nå, i Drupal 8 så skal det altså inn i mappa Modules. Hvis dere leser på nettet Sites All Modules, så er det sånn som gjelder for Drupal 7. Dette burde ha stått i blinkende ting. Det burde vært stamplet inn i panna mi. Modulene skal inn i modules, ikke sites all modules. Den beste måten å installere på er selvfølgelig med Drush. Så de som tør å bruke PuTTY eller kommandolinja på Mac-en sin og logge seg inn på serveren med SSH. Og så sier du Drush EN for enable, og så navnet på modulen, så bare skjer alt automatisk. Det er så fantastisk bra. Så IT-studenter i alle fall bør gjøre det. Dere andre som har lyst til, som er litt sånn ivrige og har lyst til å lære om Drush, bare ta kontakt, så prater jeg gjerne om det. Men jeg tar ikke så mye på forelesning om det. Installasjon av moduler, det tar jeg neste gang. Vi skal ikke ta det nå. Nei. Ting å gjøre videre. Prøve alt det vi har pratet om nå. Prøve alt det vi pratet om i forelesning 2. Og så skal jeg publisere oppgave 2 i ettermiddag eller noe sånt, så da må dere se på den. Hva er den? Jo, den er rett og slett å tvinge dere til å gjøre det som jeg ber dere om å gjøre nå. Og sånn er en del av de kursene jeg holder. Jeg anmoder dere om å gjøre en del ting, og så tvinger jeg dere til å gjøre det hvis dere ikke tar anmodninger. Så det går veldig bra. I tillegg så kan dere, hvis dere tør, besøke Site Building Guide. For er det én ting frivillige folk ikke er gode til, så er det å skrive dokumentasjon.
Altså folk er veldig gode til å lage ting, men så etterpå så skal de dokumentere hvordan det her virker. Sette seg ned og skrive side opp og side ned for dumme brukere. Not so much. Så ofte når dere leser dokumentasjonen, så er den under pari. Derfor så er det en del nettsteder som da publiserer brukermanualer og videoer på hvordan man gjør ting, i stedet for at man leser. Men altså, har du lyst til å bli god på Drupal, så kan du godt gå inn en site building guide. Jeg skal ikke gjøre det nå, for nå skal jeg vise dere litt eksempler. Og nå blir det litt sånn random stuff. Ikke så veldig systematisk, men det er fordi at det er viktige ting. Så det første vi skal gjøre nå, det er å se på hvordan dere oppdaterer oversettelsene av nettstedet. Ja, skal vi gå på... Når du går litt rundt omkring i Drupal, så vil du innimellom se at det står engelske tekster. Plutselig så står det her «No update information available», mens en god del annet står på norsk. Og så ser dere lenger ned at mange av modulene de er beskrevet på engelsk. Så er det jo sånn at når folk oppdager at det er sånne engelske tekster, meg for eksempel, så løper vi av gårde til et nettsted som heter localize.drupal.org, og så oversetter vi. Og når folk der inne her oversetter, så kan vi hente ned de oversettelsene inn i vår Drupal-installasjon, sånn som vi får det inn. Så innimellom så er det lurt å gå på rapporter, og så går du helt nederst her, tilgjengelige oppdateringer for oversettelser. Så klikker du der, og så står det at det her var sjekket for en dag siden. Ja, kanskje det har skjedd noe nytt siden i går, hvem vet? Sjekk manuelt. Det den gjør er at den går til localize.drupal.org og sjekker om det er noe nytt. Og da står det her at det er oppdatering for Drupal-kjernen. Det kom en ny fil i dag. Ja, og da klikker du bare oppdatere oversettelsen. Og det den gjør da, er at den henter ned nye oversettelser fra det nettstedet. Og det er klart, det skjer ikke så veldig mye hver eneste dag, men sånn som det her så kan du holde, eller ta nytte av det arbeidet som andre gjør. Vi skal la den her fullføre, og så skal jeg vise at dere kan fikse ting selv også. Det å oppdatere oversettelsene til Drupal-kjernen tar alltid lang tid. Det er en sånn 6000 teksterenger som skal importeres og sjekkes og sånn, så det tar omtrent så lang tid som det er hver gang. Og så får du en status etterpå. Ja, 32 nye oversettelser, gitt. Yay! Sier jeg et par dager siden. Det betyr at det er noen som har jobbet litt. Og så ser dere at det er 3854 som er identisk da egentlig. Det står at det blir oppdatert. Om det løser det problemet mitt her borte med... Nei. Så den der, no update information available, den er fortsatt ikke oversatt. Hvis dere nå hadde hatt en bruker på Drupal-systemet, så kunne dere ha gått inn og oversatt den selv. Det skal dere få slippe. Men blir dere glad i Drupal, så gir dere litt tilbake ved å oversette. Hvis dere er litt sånn ego og bare har lyst til å gjøre det for dere selv, så går dere på konfigurasjon. Og så går dere ned på språk, og da ser vi at her er det en del forskjellige ting. Og så står det helt nederst der, oversett brukergrensesnittet. Og så kan jeg søke etter den der tekststrengen No Update Information Available, filtrer. Og der står det en tom boks, og nå gidder ikke jeg å oversette det on the fly, men der kan dere altså skrive inn deres egen oversettelse. Det betyr også at hvis det er en oversettelse i Drupal som dere synes er helt på trynet, så kan dere endre den oversettelsen. Og det er en del sånne oversettelser som er litt vanskelig å skjønne. Og grunnen til at dette er viktig er jo fordi at det er ikke bare du som potensielt skal bruke dette nettstedet, men kanskje en hel organisasjon. Så du kan fikse alt. Greit. Utvid. Tar en tur dit. Etter hvert så kommer vi til å installere flere og flere moduler, men uansett så er det også en del ting som kommer med Drupal. Så de som er huket av, sånn som den Automated Cron, eller Block,
De er aktivert. De andre som har uten sånn huke, de er selvfølgelig ikke aktivert. Ikke så veldig overraskende. Den lista her, den er jo allerede nå stygg og lang nedover. Hvis du nå skulle ha lyst til å gjøre den litt mindre lang, så kan du bruke den filtreringsboksen som jeg står inne i nå. Den søker da i navnet og i beskrivelsen. Så her er en modul som jeg har installert. Anbefaler alle å installere den etter at jeg har fiksa nettstedet ditt. Eller du kan gjøre det allerede nå med drush eller indirekte, men dere kan gjerne vente. Men den Coffee, den gir deg det der. Når du trykker alt det, så dukker det opp en søkeboks. Og de som har Mac, de er jo vant til den der. Så kan du søke gjennom hele nettstedet ditt. Så hvis jeg skriver art, så finner jeg en artikkel, og jeg kan gå ned, og så er jeg bang, direkte på siden for å skrive en ny artikkel. Men det var jo ikke det jeg ville. Jeg ville på rapporter. Men det var jo ikke det jeg ville. Jeg ville på struktur, kanskje. Og sånn kan vi nå holde på. Dere skjønner at det her er veldig effektivt. Alt det, og så bare skriv en bitte liten bit av det dere tror dere skal til. Så Coffee-modulen sparer dere masse tid. Ok, skal vi ta litt om, da er vi her, innholdstyper eller content types. Når du er inne sånn som det her, så har du en del valg her borte. Du kan administrere felta, hvordan det vises i skjema. Skjemavisning, det er hvordan det vises når du redigerer innholdet. Mens den der administrer visning er hvordan det vises. Så nå er vi på en artikkel her. Og den har først et bilde som du kan laste opp. Og så har den da vanlig tekst, og så har den eventuelle kommentarer, og så helt nederst så har den stikkord. De her maskinnavnene nedover her, i kolonne 2, de er på en måte ikke viktige for dere. Det eneste jeg vil oppdage er at hvis dere prøver å bruke et maskinnavn en gang til, så vil den si fra at ja, det maskinnavnet er oppbrukt. Så den kolonnen behøver egentlig ikke være der, og dere trenger ikke tenke på den, men den gir dere allikevel litt informasjon, fordi de som starter med field, det er felter som er lagt til, mens de to andre, body og comment, det er standarddel av entiteten. Og her borte da, så kan du redigere dem. Og da redigerer du egenskapene til dem. Vi skal ikke gjøre så mye med dem akkurat nå. Her har vi forresten et sted hvor den der entitet dukker opp. Så det er en entitetsreferanse. Jeg ble redd med en gang. Det betyr bare at det feltet der som inneholder stikkord, det peker til en taksonomi. En taksonomi er en enhet. Så den skal vi jo bare for moro skyld ta en tur innom taksonomien. Og her har vi stikkord. Det er vokabulæret. Vokabulæret kan du godt tenke på som en samling med begreper. Et emneområde hvor du har masse termer. Og hvis vi går inn der, så vil vi se at det er ingen. Og det er fordi at vi har ikke brukt den her enda. Og jeg tror egentlig jeg ikke har lagt til noe innhold igjen. Skal vi se. Skal vi gå på forsiden? Nei, her er det ingenting. Så nå skal jeg legge til en artikkel. Nyhet, og så videre. Bla, bla, bla. Stikkord. Molde, og så står det under her at det er altså med komma mellom. Og vi ser også at hvis du skal ha emneord som har mellomrom eller komma i seg, så må du ha sitattegn rundt dem hvis du skal ha sammensatte. Men det her handler om Molde og IB101. Og det der er også en sånn autocomplete-boks, så hvis jeg hadde brukt noen ord-tagger fra før, så ville de ha dukket opp der. Så det er litt sånn Drupal er ikke helt fra forrige århundre, det fungerer ganske bra. Choose file. Skal jeg se om jeg finner et bilde nå den gangen her sist, så sleit jeg jo veldig med det. Nå har jeg lært at jeg har noe som heter gammel desktop, og der har jeg noen bilder. Nei, diverse. Ja, vi kan ta den. Den er alltid like populær. Greit. Og så ser dere at Drupal følger med i tida, så du kan ha en alternativ tekst. Det skal man alltid ha. Vi kommer tilbake til sånne ting senere.
Optisk illusjon. Ja. Kan du velge forhåndsvis hvis du vil. Du kan velge å lagre som avpublisert. Det betyr altså at du lagrer arbeidet ditt, men ingen andre ser det. Men vanligvis så vil du jo lagre og bare publisere der. Åh, det er vakkert. Se her da. Her nede har vi stikkord, og vi har et bilde, og vi har litt tekst, og det er helt supert. Og hvis du nå klikker på de stikkordene her, så kommer listestens opp alle sakene som har brukt de stikkordene. Nå er det bare én sak. Og da har jeg lyst til å hoppe tilbake til den her taksonomien vår som da heter bare stikkord, og se om det har blitt noe mer her. Ja, der har de dukket opp. Så her er det en sånn automatikk, ikke sant, at de termene du bruker, de dukker opp i den liste her, og du kan legge til selv hvis du vil. Så hvis du har en tvungen taksonomi, så må du definere alle termene på forhånd, eller så lar du folk bare bruke det fritt, og så satser du på autocomplete. Så går jeg på forsiden, og så er den her optical der. Ja. Så da har vi tatt litt om det. Vi kan ta bare og legge til en artikkel til i full fart. Teksten la til bildet du kom her. Kom til venstre, gjorde du ikke det? Nyhet 2. Vi skal tilbake til det. Men vi kan lage en liste nå bare. Punkt 1, 2, 3. Og så kan vi bare teste at den autocompleten fungerer. Mol. Åh, fantastisk. Og så det der ett-tallet bak. Det er veldig irriterende. Men det er rett og slett for å hjelpe oss litt hvis vi har problemer. Det er nummeret. Det er den første termen du brukte. Derfor står det 1. Hvis vi skriver den neste som var, hva var det? IB101. Så står det 2 bak den, fordi at det var den andre vi brukte. Så tallene bak, de forteller ikke hvor mange ganger de har brukt, bare hvilken ID de har, hvis du trenger det senere. Nå skal jeg la være å legge til noen bilder på den her. Da kom den sånn. Hvis vi går på første siden nå, så ser vi jo begge nyhetene er der. Nyhet 2 og 1. Og det er litt sånn bloggmessig at den ferskeste nyheten er øverst, og så videre. Og vi ser her nede at her står det bildet, og så står det bla ved siden av der. Bla, bla. Jeg skal bare vise noen småting på hvordan vi tilpasser visninger, og så skal vi gå videre på andre ting. Så hvis vi går på struktur og innholdstyper igjen, så administrer visning. Så da de første feltene som kommer, helt ned til disabled, som sikkert blir oversatt etter hvert. Alt det som står over disabled, det er det som er i bruk. Og under så står det skjult. Så for eksempel hvilket språk det her er på, det er sånn informasjon som ikke er så viktig. For hele nettstedet mitt er på norsk, så driver jeg og sier fra hele tiden at det her er på norsk. Det er ikke så nøye. Og det her er da rekkefølgen tingene blir vist i. Så først så kommer bildet. Og så kommer brødteksten, og så kommer da stikkordene, og så kommer tærne nederst, og eventuelle lenker helt nederst igjen. Og da kan jeg dra stikkord øverst. Jeg kan si at den etiketten hvor det står stikkord, vi så at den stod over, den vil jeg ha integrert på samme linje. Og så tar vi og lagrer. Og så skal jeg gå på første tida igjen. Og så ser vi... Se her da, stikkordet er jo nede her fortsatt. Heldigvis så kan jeg Drupal så godt at jeg vet at ja, jeg gjorde det her med vilje da. Hva er det som har skjedd nå? Vi har jo endret sagt at stikkord skulle komme øverst, og så videre. Og da må vi følge nøye med at Drupal har forskjellige visningsmodi. Altså, det er rett og slett hvordan du bruker innholdet ditt. Du bruker innholdet ditt på første sida. Hvis du ser på en nyhet på Dagbladet, viser de hele artiklene på første sida. Det er et retorisk spørsmål. Nei. De viser ingressen bare, og så klikker du på den og får opp hele saken. Det gjør selvfølgelig Drupal også. Derfor så er det ingressen vi må redigere for å endre oppførselen på første sida. Så her ser vi at her er stikkordet fortsatt nederst, så jeg drar de opp,
Og jeg endrer etiketten til å være integrert. Og så lagrer jeg. Og så kan jeg laste inn første siden på nytt. Og så ser vi da at ja, jo, da kom stikkordet rett under der oppe, og alt er supert. Dette er i utgangspunktet ikke kjempespennende. Men det betyr, det som er poenget, at dere kan flytte rundt på innholdet deres akkurat sånn som dere vil. Alt som er i sitt eget felt, kan dere plassere der dere vil. Og etter hvert så vil dere også lære at dere kan plassere det ved siden av hverandre. Nå er det bare nedover, ikke sant? Litt sånn kjedelig, for noen ganger så vil du ha to ting ved siden av hverandre, en ting under, og så enda to ting under der igjen. Det får du også til. Men vi er ikke der helt enda. Men dere skal vite at man kan endre på alt sammen. Hvis vi går tilbake til denne innholdstypen vår, jeg kan gå på, rediger. Den første siden, altså når du kommer til en artikkel, så ser du at for det første så er det navnet på innholdstypen, det er artikkel, og så er det en kommentar hvordan du bruker det, en beskrivelse, bla bla bla. Og så her nede på venstre siden, så er det masse valg. Så en artikkel, den har som standard at den er publisert, og at den vises på forsiden. Hvis jeg huker, fjerner den der vis på forsiden, så vil ikke artikler heller vises på forsiden. De forsvinner ut i det store intet, akkurat sånn som en grunnleggende side. Så forskjellen mellom de to innholdstypene, artikkel og grunnleggende side, er rett og slett valget vi har gjort her, og litt på felter. Men jeg liker at det vises. Språkinnstillinger, hva skal dette vanligvis skrive? Altså hva slags språk er artiklene dine på? Er de på norsk eller engelsk eller begge? Ja, her har vi bare ett valg, fordi at jeg har norsk som språk. Visning. Skal jeg ha med forfatter og dato under? Ja, så er det en avis, så er det vanlig å ta med journalisten sitt navn. Jeg er ikke sikker at det er så viktig på et klubbenettsted. Jeg tar bort denne. Og så kan du velge i hvilke menyer denne skal lettest plasseres. Så her er det forskjellige menyer. Og da er det hovedmenyen som er den øverst, som er aktivert som standard. Akkurat nå skal jeg ikke bry meg om det. Så nå fjerner jeg altså visning av forfatter. Så går jeg glad og fornøyd til første siden. Så var det borte gitt. La dere merke til at over stikkord så sto det submitted by, og nå står det ikke lenger submitted by. Noen av de her innstillingene er sånn at de ikke blir fjernet. Der står det skriv ny kommentar. Hvis jeg tenker at det er nettsted sånn som ikke skal ha kommentarer, så kan jeg gå inn på og redigere denne innholdstypen igjen, og så går jeg på hvor har vi gjort av kommentarinnstillingene? Er det kanskje et felt? Der er kommentar. Her ser dere at det er en bitteliten forskjell fra de som har prøvd Drupal 7, at kommentarene er et eget felt og ikke som en innstilling på innholdstypen. Så her står det at kommentarene de kan være åpne eller stengt eller skjult. Så her er det, setter jeg at den er stengt, bla bla bla. Og så går jeg tilbake til forsiden, og så ser jeg om, nei, det står fortsatt skrive ny kommentar der. Og hvis jeg klikker på den, så får jeg sikkert lov til å skrive det. Ja, jo da, her får jeg lov til det. Hva er det som foregår nå? Jo, det er rett og slett at de tingene vi allerede har opprettet, bortsett fra det forfatterfeltet, er sånn at egenskapen ligger på det innholdet vi har allerede lagd. Så hvis jeg skal fjerne kommentering på denne, så må jeg faktisk gå inn på nyhetssaken og redigere den. Og da ser du at her er det kommentarinnstillinger, så kan jeg endre den fra åpen til stengt. Og så lagrer jeg den. Og da ser vi, hvis vi går på forsiden, at den der, her borte står det bare read more, for den har vi fjernet kommentering på, mens den er det på. Hva er det jeg prøver å vise dere? Bare for å ta en liten pause her. Jo, at de her innstillingene som har med hvordan det vises, de har effekt på innhold som dere allerede har lagd. Men egenskapene, for eksempel om det skal vises på forsiden, eller om det skal være kommenterbart, det ligger
fast på det innholdet som dere har publisert, og gjelder bare for innhold som dere kommer til å publisere etterpå. Så det betyr at hvis dere nå plutselig, midtveis i kurset, ombestemmer dere at nei, ingen av sakene mine skal være kommenterbart, så betyr det at alt det dere har allerede lagd, så må dere gå inn og redigere det og fjerne kommenteringen. Ok, det finnes omvei for å automatisere det, men poenget er bare at husk på det at innholdet dere oppretter, det arver de egenskapene som gjelder på det tidspunktet. Og hvis dere endrer egenskapene for innholdstypen din, så vil ikke det påvirke de som allerede finnes. Ja. Vi kan ta litt om ta litt om blokker da. Blokker kan dere se på bare som en firkant, rett og slett som en firkant, hvor det er et bilde eller noe tekst inni, som dere har lyst til å plassere et eller annet sted på nettsida di. Så er spørsmålet, hvor kan vi plassere det? Og det er det utseendemalen som bestemmer. Så nå bruker vi vel den som har som standard for alle sammen, som er Bartik, kanskje. Det kan vi sjekke etterpå. Men den har definert det som kalles blokkregioner, eller bare regioner. Som rett og slett er en gruppering av nettsida di. Og da gidder ikke jeg tegne på tavla, men dere klarer å skjønne at det er ofte en venstre meny, en høyre meny, og så er det hovedområdet i midten, og kanskje så er det øverst en banner eller toppområde, og så er det kanskje en bunn helt nederst. Så da var vi i hvert fall oppe i 3-5 områder. Ja, men hvis du ikke husker det der, og det er det ingen som husker, så finnes den her fine der. Demonstrer blokkområder. Og så står det navnet på den utseendemalen vi bruker, Bartik. Og nå, jeg sa at det var 5, men her ser du alle de gule her, det er jo helt vanvittig. Så du har altså topp og hovedmeny og uthevet og featured og navigasjonstid. Og så har du innhold da, det er der alt innholdet kommer. Sidebar, first og second, det er de som er høyre og venstre, sånn som jeg snakket om. Og så har du 3 bunnmenyer, og så har du 4 bunnmenyer, og så har du helt nede bunnen. Som tar hele. Og alle de her områdene kan dere plassere ting inn i. Dere velger selv hvor ting skal være. Så nå avslutter jeg den der. Så når vi ser her nede, så ser vi at øverst er det site branding, primary menu område, der ligger hovednavigasjonen. Det gir jo mening, ikke sant? Og så har vi user account menu, og så har vi bla bla bla, masse innhold. Og så har vi søk og verktøy som er i den høyre venstre menyen for dere. Og så er det ingenting i sidebar second. Altså høyre menyen for dere er ikke i bruk. Og så ser vi at det er ingenting før du kommer helt ned til foten, og der står det laget med Drupal og en fotmeny. Så hvis vi sammenligner det her med nettsida vår, så kan vi gå på første sida. Så ser vi at her oppe, der er den brukermenyen. Og her har vi hovedmenyen, og så har vi venstre menyen der borte. Og så har vi helt nederst her, laget med Drupal. Bare for moro skyld nå, så skal jeg ta den der laget med Drupal og putte den i høyre menyen. Så da tar jeg bare tak i den laget med Drupal, og så drar jeg den oppover helt til jeg kommer til. Og da må vi scrolle litt. Der er sidebar second. Der. Og når dere har gjort det, så må dere huske å lagre det helt nederst. Hvis ikke, så er det ingenting som har noen effekt. Hvis dere synes at den drawingen der var litt tungvint, så er det bare å klikke her i stedet for. Det går ofte fortere. Men noen er jo glad i det her å dra og styre. Lagre. Så hopper jeg tilbake hit. Og da står det, yay! Laget med Drupal på høyre siden der. Og da ser dere også at innholdsområdet ble mindre, ikke sant? For det ble plass til en meny til der. Og i utgangspunktet så er det ikke så mange menyer, mange blokker som kommer med Drupal. Hvis vi ser nedover her, så er det ikke så mange vi ikke har i bruk. Nei, alle var i bruk, bortsett fra den. Nei, ingenting som ikke er i bruk. Kan vi sjekke her om det er noen flere her da? Om det er noen flere. Nei. Men her kan vi definere våre egne blokker. Så vi kan prøve da. Det går bra. Tulleliste.
Så lager vi en liste. Og fubar for å tilfredsstille IT-folk. Her kunne du putte en bilder og hva som helst. Og da har vi fått en blokk som heter tulleliste. Da kan vi gå tilbake til blokk layout, og så scroller vi helt nederst og ser om hvor har tullelista blitt opp. Nei, den er ikke der, fordi at det fungerer ikke sånn lenger. Det er en stor digre knapp som heter plasser blokk nå. Så de som vi ikke har brukt, de finner vi å klikke på plasser blokk. Hvor vi vil ha den tullelista da? Vi vil ha den ved siden av lagd med Drupal. Plasser blokk. Og da kan vi filtrere etter tulleliste, plasser blokk. Og så kan du begrense, det her er innmari kult, vi kommer tilbake til det senere, men du kan begrense hvor det vises. Du skal si at den bare skal vises på forsida, og for grunnleggende sider, og for den rollen som er dust. Altså, så du kan styre det her utrolig mye uten å programmere en linje. Og det er, det er gøy. Du kan lage ganske avanserte ting ved å holde på med her. Nå så vi at den kom inn der, tullelista mi. Går vi tilbake her nå, så tulleliste under laget med Drupal. Installerer dere Yr WeatherData, så får dere opp sånne blokker med været for Molde, radarkart og full pakke. Bare virker. Og så videre. Det er masse sånne ting. Men som sagt, hvis dere, når dere skal legge til noe, så er det enkleste å klikke på plasser blokk. Og så finner dere nedover her. Da ser dere at det er faktisk noe vi ikke har brukt. Det er en liste over nye brukere. Vi har en liste med siste innlegg. Kanskje vi skal ta inn den? Vi tar den overalt. Det er typisk sånn som du bare har på første sida. Enig i det? Siste innlegg, det vises vanligst bare på første sida. Men nå tok jeg det i sidebar first, og jeg tar det før søk. Og hvis vi nå går hit, jeg er snart ferdig. Vi skal ikke holde på mer. Det er dere som skal holde på med det her. Men der kom de siste innleggene mine. Nyhet 1 og 2, ikke sant? Dukket plutselig opp i venstre-menyen. Nå er det litt dumt å ha det akkurat der, da, siden nyhet 1 og 2 ligger rett ved siden av på første sida. Så kanskje vi skulle hatt det alle andre steder enn første sida. Skal vi prøve det? Og nå skal dere lære noe som er bra med Drupal. Det er at når du kommer inn på et område, så dukker det opp sånne her blyanter. Dere trenger ikke gå via masse menyer hvis dere skal redigere ting. Dere kan gjøre det direkte i innholdet. Så her står det en blyant, du klikker på den. Da kan du, i det tilfellet her, så er det blokkinnstillingen vi vil endre. Da kommer vi rett hit. Og så skal vi si at på sider, den her skal skjules for alle utenom altså den skal skjules på forsida, men vises alle andre plasser. Enig? Det er ikke noe vits å ha det, de siste nyhetene på forsiden, for der viser vi jo de siste nyhetene. Da ser vi at den var borte her. Hvis jeg nå klikker meg inn for å lese nyheten, så dukker den opp. Den vises altså ikke på første siden, men alle andre steder. Ja, dere kommer til å skjønne, dere må bare leke litt med det, men poenget er bare at det er vanvittig fleksibelt, uten at dere programmerer noe som helst. Men dette blir ikke noe gøy hvis dere ikke prøver dere frem. Og jeg kommer til å skru til vanskelighetsgradene på overliggende etter hvert. Det er forventet at dere bruker en god del tid på det her. Og det er ikke spesielt artig å sitte og se på meg gjøre det. Det er mye artigere å gjøre det selv. Og så minner vi deg om da. 7,5 studiepoeng, det er en fjerdedel av 40 timer. Så skal dere få litt av lunsj og sånne da. La oss si 8 timer i uka da. Skal dere egentlig bruke på det her? Så går det litt i rykk og napp. Noen ganger så bruker dere 2 timer, andre ganger så bruker dere 14. Men det er faktisk meningen at vi skal bli god i det verktøyet her, og at vi skal lære den teorien som vi kommer til senere i kurset. Og nå tenker jeg at dere har bra overload, men vi må vise én ting til. Bare én ting til, og det har med menyer å gjøre, og så skal jeg gi meg. Promise. Så vi skal ta og lage, altså hovedmenyen, den er jo her oppe. Så hvis dere har lyst til å ha en lenke til Dagblad, så kan dere selvfølgelig gå til struktur, og så kan dere gå ned til menyer, og så kan dere prøve å tenke, hvilken av de her menyene var det som var brukt øverst der? Nei, jeg er ikke sikker, ja. Eller, ja, kanskje det var verktøy, eller så kanskje du skjønner at det er main navigation, men det er ikke måten vi skal jobbe på.
Vi er her, og så ser vi at oi, det dukker opp en blyant riktig nok litt lenger borte der da, men dere ser den helt til høyre. Klikker på den. Rediger meny. Slipper du å gjette hvilken meny det er. Kommer du inn her, og så ser vi at her ligger menyen. Legg til lenke. DB. Og hvis det skal være eksternt innhold, så skriver dere bare adressen som du ville gjort. Klipp og lim fra nettleseren. Du kan hive en beskrivelse og så videre. Så ser vi at der kom DB, eller Dagbladet, opp først. Det er jo litt irriterende, for vi vil jo gjerne at den der hjem-tabben skal være aller først. Da går vi tilbake her igjen. Rediger meny. Og da er det her anbefaler jeg å dra da. For de som liker å plage seg selv, så kan man klikke vis radvekter og stille det inn med tall i stedet for. Jeg kjenner ingen i hele verden som holder på med det, men vær så god. Vi tar bort det, lagre. Ok. Det der var helt supert. Det neste vi har lyst til å vise nå med menyer, det er hvordan får vi en grunnleggende side til å dukke opp der. For nå skal jeg lage en grunnleggende side. Så dere det? Grr! Og så bare grunnleggende side. Det er veldig deilig. Side. Ja, vi skal skrive en liste igjen forresten. 1, 2, 3. Her nede står det tekstformat. Og basic HTML står det som vanlig. Altså grunnleggende HTML, men det betyr at du ikke får lov til å bruke alt. Så hvis du bruker noe som forsvinner, så kan du bytte den til full. Vi kommer tilbake til det her senere i kurset, men det er bare et tips. Altså hvis du har limt inn noen HTML-kode som ikke funker, så er det ofte fordi at du har valgt basic eller restricted i stedet for full. Men hvordan får du frem kildekoden da? For nå sitter vi og skriver. Dette er omtrent som Word, ikke sant? Riktig nok mange færre knapper. Vi kan slå på så mange knapper vi vil senere. Men hvis du har lyst til å bare, hva er det som ligger skjult bak, så sier du kilde. Og dette er forresten en måte å lære seg HTML. Ikke sant? Switche frem og tilbake. Hvordan setter du inn en avsnitt sånn? Ja, en quote. Åja, det heter blokkquote, ja. Og så er det det der igjen. Det må minne meg på at når jeg ikke toucher bort i den andre datamaskinen, så slår den seg av etter en time. Det må dere huske på neste gang, eller som jeg lover å ikke prate mer enn en time. Men da tror jeg faktisk vi slutter nå, for sist så tok det 3-4 minutter før den slo seg på. Dere har lært mer enn nok til å holde dere aktivisert til tirsdag. Og på tirsdag så er det lab igjen. Og så får dere en overlegg som tvinger dere til å gjøre litt i løpet av kvelden. Takk for oppmøtet og lykke til!